har ingen minne om den plassen her. Og det lukter råttent. Hva kan det være? Jeg tror det er en Witch King, men det kan også være en ork. Hei, velkommen til Brettspill med Takras. Denne gangen, da er det selvfølgelig noe med trollmann å gjøre. Hvem ligner jeg på? Jo, selvfølgelig ligner jeg på Gandalf. Ikke sant? Ja, vi skal snakke om Lord of the Rings, The Confrontation. Dette er et tomannsspill. Det er et gammelt tomannsspill, men det har kommet en ny utgave. Så hvorfor er det kommet tilbake, og er det nytt med det? Da er det på tide vi sjekker ut det spillet her. Veldig kult bilde, egentlig. Se, det er jo meg. Identisk. Jeg ligner jo skikkelig på han. Gandalf. Se. Nei. Velkommen til Ringenes Herre, The Confrontation. Som du ser, kanskje ser, så er det et brett hvor halvparten av brikkene er skjulte, det er svarte, og andre halvparten har et bilde på seg. De er egentlig helt like, fordi, se på kort det her. Den siden, det er min side. Og så har vi bildet av en fiende. Så det som skjer i det spillet her, det er at fellesskapet, det her, skal over til Mordor og Mount Doom og legge ned ringen i den. Men det er kun Frodo som har ringen, så det er han som må alene komme til Mount Doom i livet. Alle de andre her, de vil gjerne offre seg selv for å gi vei til Frodo. Og alle farene som de møter, det er veldig ukjent. Jeg som sitter her og styrer Sauron, jeg har da masse kort på hånd. Jeg vet nøyaktig hva jeg har her. Jeg aner ingenting om det du har der. Og det er ganske mye å tenke på i spillet her. Alt er satt opp per ditt ønske, men du vet ikke noen ting om det motstanderen sin. Så, hva gjør du? Sauron, han går alltid først. Jeg har en brikke der. Jeg kan flytte den fram. Kanskje. Jeg kan kanskje flytte den fram dit. Kanskje. Disse brikkene her har alle forskjellige egenskaper som står på disse kortene her. Og de egenskapene, de endrer egentlig alt i spillet. Hvis du treffer de riktige motstanderene. Sånn som den her. Du kan bare flytte ett tak fram, men alle brikkene dine, det er det eneste du kan gjøre på turen din. Men denne kan flytte enda ett tak fram, fordi det står på kortet. Det visste ikke du noe om. Og så begynner kampen, vet du. Se, jeg hadde en hest. Det skjønte du i det jeg gikk to felt. Du og Gandalf, det var ikke så bra. Gandalf, han kan tvinge meg til å spille kortet mitt først, og kortene, de er virkelig kjernen i spillet her. Å spille de riktige kortene til de riktige tider, det er veldig viktig. Å oppdage hvilke brikker fienden har hvor, det er også veldig viktig, men du må vite hvilke kort du skal bruke når. I tilfellet her da, jeg har en treer hest mot en femmer Gandalf. For å vinne kampen, så må du ha mer styrke. Så jeg kunne jo spilt, skal jeg si, en styrke 3 kort. Da er 6 til sammen mot 5 Gandalf. Men hva spiller du? Hvis du spiller en 2-er, da er du sterkere enn meg, og da vinner du kampen. Så jeg kan ikke gjøre det. Jeg kan spille en retrett. Da kan jeg gå tilbake, eller til siden takk. Men der er det jo en ny fiende, så jeg tenker man har lyst til å gjøre det heller. Jeg kan spille et kort som annullerer ditt tekstkort, hvis du spiller tekstkort. Eller jeg kan prøve å spille et skikkelig høyt kort, og håpe at ikke du spiller et kort som annullerer det kortet her. Skjønner du? Det er så utrolig mye å tenke på. Men allikevel så er det ett eneste valg du gjør. Og det blir lettere resten av spillet, fordi det kortet jeg spiller nå, det er ute. Helt til det kortet får kort igjen, da får jeg tilbake på hånd. Men frem til da, så har jeg et kort mindre, og du vet nøyaktig hvilke kort jeg ikke lenger har tilgang til. Men det gjør jeg også om det. Jeg vet nøyaktig hva du ikke har, og hva du har igjen for noe. Så, ja, det blir lettere å velge, men det blir vanskeligere å gjøre valget. Skjønner du? Da har vi et eksempel da. Her er minikort. Black Rider. Kan flytte fram så mange felter kan, bare for å angripe. Veldig bra.
Balor, hvis han skjuler seg i Caradhras, og noen prøver å gå gjennom Mons of Moria, så dør de bare. Men da må selvfølgelig avsløre at jeg har han der, og så må jeg ha han der til å begynne med, så... Det er riskebilsen for begge to. Fly Nazgul. Jeg kan fly over hele brettet og bare prøve å ta en av dine. Hvis jeg lander på Legolas, så dør han bare, for det er Legolas sin egenskap. Cave Troll. 9 er i styrke. Er du gal, mann? Men, jeg kan ikke spille... Eller, jeg må spille kort, men det har ingen effekt. Warg. The Fellowships... Ja, altså... Fellesskapet sitt kort har ingen effekt. Oi, Witch King. Hun kan angripe sidelengs. Det er kult. Shadow. Når hun har drept noen, så går hun tilbake til Gondor. Så hvis hun angriper flere omganger, så får hun bare en halv kamp. Eller Saruman kan si at, nei, denne gangen er det ingen kort som spilles. Så hvis Saruman møter Legolas med svakere, så, ja, ingen kort, så vinner Saruman automatisk. Eller orkene, hvis de angriper, så er første motstander automatisk slått. Så sånn ser det ut for meg. Jeg har brikker her, som jeg kan se selvfølgelig. Flytter de frem. Mens alliansen har disse feltene her. Nå tenker du kanskje at, ja ja, hvis du lager et merke her sånn, så kan jeg se hvilken brikke det er neste gang. Ja, du tok feil. Fordi, denne brikken her, den kan tas ut, og så kan den byttes med denne brikken her, for eksempel. Eller, så du kan snu den på andre siden for å bruke de alternative reglene. Så, de brikken her, de har ingen effekt sånn sett, så derfor har jeg malt dem, så det er ikke så veldig farlig med differanser, for det er bare å kjøfle det rundt til neste spill. Samme gjelder disse. Så det er et finurlig spill med mye bløff og litt sånn sjakk-aktig også, fordi du må gjøre taktiske valg her. Skal du ta sjansen? Skal du ikke ta sjansen? Skal du sette det sånn? Og så kommer det kule, vet du. Hvis du spiller med samme person neste gang. Jeg setter nå sånn. Forrige gang så gjorde du sånn. Og siden du gjorde sånn forrige gang, så vet du kanskje at jeg også husker det. Så da skal jeg kanskje gjøre det i stedet for, fordi du hadde sånn. Er du med? Det er så utrolig mye... tenking og dobbeltenking og trippeltenking i spillet her. Altså, det gjør en helt annen opplevelse å spille neste gang du spiller det med samme person. Første gang du spiller, masse flaks selvfølgelig. Tilfeldigheter som går, og du vet ikke helt hva du gjør. Andre gangen, da har du litt kontroll. Og neste gang så har du litt mindre kontroll igjen, fordi du vet ikke hva han vet, og at du vet at han vet, at du vet at han vet, at hun vet. Jeg nevnte underveis at det finnes alternative regler i spillet her. Altså en variant, fordi alle... Kortene som er beskrevet her, de har fine tilgjengel til det. Men så snur du arket, så har du helt andre kort og helt andre egenskaper. Jeg har ikke prøvd dette her enda, fordi jeg har ikke spilt dette her godt nok til egentlig føle for at jeg har behov for denne varianten her. Og det betyr bare at det er enda mer gjenspillbarhet i spillet. Så det er veldig kult å spille dette her, og det er kjapt. Det tar 20 minutter maks på en runde, så tar du en runde til. Og etter hvert som du kommer inn i det, så slipper du å tenke på regelforklaring og sånt, og du bare spiller litt mer intuitivt og husker det du gjorde tidligere. Så jeg synes det her er en god titel. Og det er selvfølgelig av Reinar Knizia, som er kjent for å ikke ha bra tema i spillet. Og det stemmer også her. Temaet kommer ikke veldig godt fram, men det som funker, det er jo at Frodo skal til Mordor og legge ringen opp i vulkanen der. Så det kommer frem med at han må være den eneste som overlever, eller han må i hvert fall overleve til slutt. Hvis han dør tidlig eller midt i spillet, så er spillet ferdig, da vinner Sauron automatisk. Så det er hele tiden den tensjonen der om å ikke finne Frodo. Og hvis du finner han sammen med Sam, for da blir Sam sterkere, ikke sant? Så det, på den måten funker det fint. Og på en annen måte så har du jo sånn Vargen som reiser fort og langt over landskapet. Og så har du dette med Mines of Moria, altså... Det er sånne små elementer som passer inn. Det er rent tematisk, men det er veldig abstrakt spill. Det er jo det. Og de kortene du spiller, de har tekst på. Om du har lyst til å tenke at dette her ikke passer inn eller passer inn, så er det opp til deg. Men jeg synes spillet er ganske bra, og lett å lære, og gøy å spille. Så selvfølgelig, to spillere er ikke alltid så like bra, men to spillere er også veldig bra hvis du har en som liker å spille sammen med deg. Så... Det er altså Lord of the Rings The Confrontation, som er tommel opp for meg. Eller en ring opp, hvis jeg kan det. Så, jeg håper du får prøve dette en gang. Så vi snakkes i neste episode, håper jeg. Det var det for denne gang i Brettspill med Takas. Stikk inn på takas.net, skråstrek brettspill, for mange, mange flere videoer, og gjerne komme tilbakemeldinger. Og hvis du ønsker å bidra på noen måte, så bare ta kontakt, så skal vi se om vi kan få orden på noe. Yes, vi snakkes!